At hun Mathea driver med høns, det er ikke noe underlig, for det har hun gjort i alle år. At hun Mathea har en hane, det er således heller ikke noe unikum. For den som har høns, trenger desto en hane som vederkvegels til de samme. Jeg legger i alle fall ikke ord imot. Men Mathea sin hane, han var gjeld med selkefjør og spankulerte som et panorama i eirgrønt og sinober. Så naturlig var, så var hønsen stornøgd over å være i familie med slik en gedigen herremann. De hadde age for sin fjørkledde kommandant. Men han, han gol i tide og utide. Han gol så det gnall i bølgeblekktaket, så det sengla i den løse ruta i bislaget. Han gol i grå åtta, han gol i middagstida, og han gol på natta. Så han Kristoffer hennes Mathea var sømnløs og mest av døgnvill. Ikke før hadde han slengt seg nedpå, han Kristoffer stakkar, og øyelokken var seggen tre kvart ned. Så gikk han løs med aloen. Han reiv kjeft så han Kristoffer skvatt opp ut av senghalmen. Ørsken, uvis om han hadde sov eller ikke, hva tid på døgnet det var, om det var i går, eller det var i morgen, arme mann. Så ikke syns nå jeg at det var så formastelig at han Kristoffer hadde spekulasjon om et aldri så lite brodermord. Men selvsagt helt jo matmor si skjermende han over utøske, så der var han like trygg som han var innmeldt i NATO. Men så en dag så krøp han Kristoffer opp under fjøstellet. Nyslipt fallkniv i den ene handa og en pose smågryn i den andre. Tupp, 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 sa han Kristoffer og slengte åta fram mellom steinene. Takk som byr, tenkte han, og sammenkalte til festival. Det er ingen som har skadd seg på avveksling i kostholdet, og nei, langt ifrå. Som nå bespisninga er på det likaste, og både høns og hane gjør æra på maten, her skjøter fram ei hand unna fjøstellet, et fjørfokk, og borte er han. Du er bleik nå, bemersker han Kristoffer. Men så er det lek så han har møtt gjenparten ut av programmet. For skarpskodd som han er, tar han like godt skjorta hans Kristoffer i første høgge, nærran ifrå og til halslendingen. Og dessuten lugga han ut en store voren, grå hårtoff satt i nakken. Han Kristoffer skrik, slapp kniven, men dreff seg til hanen med flathanda så han går ned for full telling. Så barker de ihop at, og etter ei stribar førpostfekting i et fokk ut av fjør og høyfrø og lort, går han på i fullt sinne. Han bit og høgg, som et uvær raspa han med seg fire knapper framme i buksekjølpa hans Kristoffer, sprette tråkkeltråda og tøgg skjevjått. Et nytt høgg, og nasen hans Kristoffer er i ferd med å gå all kjødets gang. Han Kristoffer, stakkar, veksler mellom flathand og knyttneve, bukkespark og svingslag med armbågen. Det er trangt, så han trøsker neven rett i gråsteinen, og dermed er halve grunnmuren ferdig. Så får han endelig tredd ene langfinger ned gjennom halsen på gribben. Men så er jo Mathea kommet ut på bislagtrappa, og tær til å lokke på tuppelurken sin. Tuppe, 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 hvor du er nå, henne banestakkar? Nå er ikke han Kristoffer i den stilling at han kan stå imot hvis han får hjelp ut av en annen stormakt, så nærmest i nødverget, og for å syne at det enda står til liv, så må han selv gale på under golvåsene. Men dermed så river han seg løs, han sjangler fram, sint så han er fiolett i kammen. Hønsen skvett vetskremt til sies, som uldotta i stiv syngavindskuling. For på han er det ikke mer fjør att enn det fjør på handbaken. Nå tror jeg forresten at noen hver ville ha blitt litt betenkt hvis det hadde kommet rennende en naken mannsperson viljøen. Han gol aldri mer, men det gjorde ikke han Kristoffer heller.